har bruk for mer spioner. Tider er best, så vi sendte ikke noe til å finne en god mann. Gå ut nå. Ferdig. Han skal møte her. Jeg vet ikke hva han blir nå. Han burde være inn. Hva er finn igjen? Ok, så. All right, Peggy. How do you feel? Jumping in sea? Isn't that gonna be good? It's gonna be awesome! Awesome! Woo! Gosh. Next time. Peace. Open the window, where the guys at?